Jeg begynte å merke det da jeg gradvis ble slappere og slappere. Og etter hvert så ble jeg ekstremt tørst. Uansett hvor mye jeg drakk, så hjalp det ikke det. Jeg var helt dehydrert. Etter hvert så begynte jeg da å kaste opp og begynte å gå mye ned i vekt. Hvor gammel var du da? Jeg var 9. I hva slags situasjoner var det du ble dårlig da? Iallfall hvis jeg måtte være i aktivitet. Jeg våknet gjerne dårlig. Og etter hvert så ble det konstant. Jeg orket nesten ikke å stå. Ville gjerne sitte eller ligge nesten hele tiden. Jeg husker vi var på Liseberg. Og når man er 9 år, så elsker man jo å ta karuseller. Og jeg sto i køen for å ta en berg-og-dal-bane. Og da husker jeg at jeg tenkte at hvis jeg nå setter meg på denne berg-og-dal-banen, så kommer jeg til å besvime. Og så gikk det bare noen minutter, og så løp jeg inn på do og begynte å kaste opp. Og da skjønte også foreldrene mine hvor dårlig jeg var. Når gikk du til legen? Jeg hadde vært på ferie med foreldrene mine. Og da vi kom hjem, så var det andre rundt meg som også så hvor mye jeg hadde gått ned i vekt. Fra før jeg hadde vært på ferie og til jeg kom hjem. Pluss at tungen min ble akkurat som altså det så nesten ut som en jordbær. Altså jeg var så dehydrert at man kunne begynne å se det på hele meg, og da dro vi til legen. Hvor mye tror du hadde gått ned i vekt da? Jeg mener det var 7 kilo på ikke mange uker. Og det er ikke så mye når man Nei, og det er ganske mye når man er 9 år. Det var vanskelig fordi altså fra sykdomsforløpet startet til det eskalerte veldig, så det gikk lang tid. Så når man også var sammen med meg hver dag, så tror jeg det var vanskelig å se alle tegnene, da. Hvor lang tid gikk det? Fra det begynte og til jeg ble lagt inn på sykehuset, så gikk det noen måneder. Så det gikk liksom sakte, men sikkert nedover. Ja. Emilie er i 20-årene i dag, og det hun forteller om nå, opplevde hun når hun var 9 år. Når en 9 år gammel jente blir veldig slapp og tørst, hva kan det være symptom på? Her er det ikke noe tvil om at hun beskriver en diabetes. Og en diabetes type 1, da, får man tro i dette tilfellet her. Og symptomene på det er jo nettopp at man er veldig tørst, fordi man tisser veldig mye, man mister mye væske. Og grunnen til at man tisser veldig mye er jo fordi diabetes, det gir høyt blodsukker. Og da får du mye sukker i urinen, og det drives da ut av kroppen, så du taper mye væske da. Det trekker med seg vannet. Ja, trekker med seg vannet ut. Ja, det er det riktig å si det. Og så er det jo sånn at hun ble jo avmagret. Gikk ned en del i vekt, og det er også det at mye av det du spiser, det blir ikke tatt opp som næring, det forsvinner ut med urin. Altså, ja, sukkeret renner jo ut, kaloriene renner ut. Og diabetes mellitus betyr jo søt urin. Så det er veldig dramatisk den beskriver, at hun løper av kort tid går ned 7 kilo. Må anta det er veldig mye for en niåring. Kaster opp, er slapp, svimer av. Så det beskriver jo bare hvor alvorlig en type 1 diabetes er. Ja, beskriver ganske typisk forløp, for når det oppstår hos barn, så er det gjerne sånn over noen uker og måneder at de blir så dårlige som dette her da. Og jeg har jo sett at leger har beskrevet at når disse ungene kommer inn på sykehus, så ser de jo ganske syke ut, bleke, avmagra, dehydrerte. Man kan nesten mistenke at de har en eller annen kreftsykdom. De kan se så dårlig ut da. Ja, men da tror jeg vi bare ser på del 2 og hører hvordan det gikk videre med Emilie. Da jeg kom til legen, så vi dro på legevakten. De tok blodprøver av meg og målte blodsukkeret mitt. Og de så jo at det var veldig høyt, og da var de ganske sikre på hva det var. Og det var? Diabetes type 1. Men som 9-åring så er det jo begrenset
hva man forstår, og jeg hadde ikke sjanse til å forstå omfanget av sykdommen da. Jeg ble jo lagt rett inn på barneavdelingen, og da var jeg egentlig bare mest glad for å få hjelp og for å sakte men sikkert begynne å føle meg bedre. Etter hvert så ble det vanskeligere da jeg kom hjem og jeg skulle begynne å sette sprøyter, måle blodsukker, begynne å telle karbohydrater. Altså, hele livet ble jo snudd på hodet på veldig, veldig kort tid. Altså, for det første så mye måtte jeg jo begynne å tenke over alt jeg gjorde. Jeg kunne jo ikke ta lenger en banan uten at jeg måtte måle blodsukkeret, sette insulin. Jeg hadde enda restproduksjon av insulin. Jeg var i vekst. Mye hormoner som gjør at det blir også ekstra vanskelig med tanke på å kontrollere blodsukkeret. Jeg tror jeg målte blodsukkeret opp mot 10-11 ganger om dagen. Jeg hadde enda ikke fått insulinpumpe, så jeg måtte jo sette langtidsinsulin med sprøyte og hurtigvirkende insulin hver gang jeg spiste eller måtte korrigere blodsukkeret. Samtidig så var foreldrene mine oppe flere ganger om natten, hver natt, for å måle blodsukkeret mitt. Så det var en tøff start. Bare det å måtte tenke på hver gang jeg skulle ha gym eller skulle leke med venner, så måtte jeg jo alltid passe på så jeg ikke fikk føling. Måtte alltid ha med meg druesukker. Ja, det var en veldig stor forandring, rett og slett. Nå syns jeg det egentlig går veldig greit. Som med mye annet så går jo mye på autopilot, heldigvis. Men jeg må jo tenke over det hele tiden. Jeg er ganske sikker på at det går gjennom hodet mitt hvert fall hvert 15. minutt. Nå har jeg jo insulinpumpe, noe som hjelper veldig. Det er utrolig deilig å skulle slippe å stikke seg med sprøyter. Og så lærer man seg jo å leve med det, da. Jeg sitter jo ikke lenger nå og teller karbohydrater som jeg gjorde fordi jeg har memorert det, jeg husker det. Så det blir jo enklere og enklere, så klart. Men det er enda en 24-timers jobb. Det er det. Du trenger ikke å ødelegge livet ditt. Selv om det er vanskelig, så kan man leve et veldig, veldig godt liv med det også. Og det syns jeg er viktig å få frem. Ja, Emilie ble altså lagt inn på sykehus, og hun fikk diagnosen diabetes type 1. Kan ikke dere si litt om hva er egentlig diabetes type 1? Diabetes type 1, det er jo en sykdom hvor du mangler hormonet insulin. Det produseres i bukspyttkjertelen som ligger i magen. Og av en eller annen grunn så er den delen av bukspyttkjertelen ødelagt, slik at man produserer ikke insulin lenger, eller produserer for lite insulin. Det insulin skal gjøre, det er å ta sukkeret som du spiser, eller karbohydratet som du spiser, og frakte det inn i cellene dine og lagre det. Hvis du ikke har insulin, så får du ikke gjort den jobben. Og da blir sukkeret bare gående i blodet. Du får høyt blodsukker, og så går det ut med urinen, og du taper det der. Men hva er egentlig forskjellen på, for det finnes jo flere diabetestyper, hva er egentlig forskjell på diabetes 1 og diabetes 2? Grovt sett så kan man si at det finnes to til tre typer diabetes. Du har diabetes type 1, som du beskrev veldig godt, Wasim. Så har du diabetes type 2. Og til slutt det som kalles for svangerskapsdiabetes. Forskjellen mellom type 1 og type 2 er at pasienter med diabetes type 2 mangler ikke hormonet insulin. De har derimot en tilstand hvor insulinet ikke virker godt nok. I mange tilfeller så kan de ha veldig høye nivåer av insulin i kroppen uten at de får den effekten de skulle ha hatt av insulinet sitt. Og resultatet blir det samme. Sukkeret, eller glukosen, blir gående i blodbanen og kommer ikke godt nok inn i cellene. Man tisser det ut, man taper mye krefter på den måten, og man kan gå ned i vekt, ha alle de symptomene som er assosiert med type 1 diabetes også. Så er det jo nettopp derfor at behandlinga ved type 1 og type 2 ofte er ganske ulik.
De som har type 1-diabetes, de mangler insulin, så de må sette insulin, sånn som hun, Emilie, gjorde da. Først i form av sprøyter, og så fikk hun en insulinpumpe. Mens de fleste pasienter med diabetes type 2, i hvert fall i begynnelsen, ikke trenger å ta insulin, for det har de. De må derimot bruke andre medisiner som får ned blodsukkeret. Ja. Altså, litt kort på svangerskapsdiabetes også, da, siden vi har introdusert det begrepet. Det er en type diabetes som oppstår under svangerskapet. Ligner mer på type 2-diabetes. Trenger ikke insulin, og det går over. Stort sett så trenger de ikke insulin. Og så forsvinner det igjen når svangerskapet er over. Men pasienter som har hatt svangerskapsdiabetes løper en høyere risiko for å utvikle type 2-diabetes senere i livet. Men litt tilbake til type 1. Emilie viste jo en sånn insulinpumpe som hun brukte. Hvordan fungerer den? Ja, det er veldig fint at det finnes ulike typer der også. Men de mest moderne, kan du si, der består pumpa av egentlig to bestanddeler. Du har noe, et sted så sitter det en måler, som måler vevsglukose. Det vil si at den sitter og monitorerer og følger med på hvor mye sukker du har i kroppen. Og avhengig av det så gir den beskjed til pumpa hvor mye insulin som skal settes. Så det er på en måte den mest moderne typen som finnes nå da. Og det er veldig enkelt. Det har gjort det veldig enkelt for de som har det. Da slipper man ikke å tenke så mye over det. Men så er det jo slik at hun beskriver jo veldig godt at hun måtte sette langtidsinsulin, og så måtte hun sette sånn hurtiginsulin hver gang hun skulle spise. Det er slik at kroppen har behov for litt insulin hele tiden. Mm. Og så må man ha litt mer når man spiser, for å ta unna de næringsstoffene som kommer med et måltid. Og gjerne så bruker man pumpa til å dosere den grunndosen. Og så kan man med penn stikke seg hvis man skal spise rundt måltider, etc. Der finnes det også ulike typer, ikke sant? Ja, du har de som du sier at de gir litt insulin hele tiden, men når du spiser så trykker du på en knapp, så gir den litt ekstra i forbindelse med måltider. Så det finnes egentlig ganske mange ulike løsninger som kommer nå, enda flere i fremtiden. Da. Ja. Det er et veldig spennende space. Jeg jobber jo mye med teknologi og e-helse, og diabetes er en av de områdene hvor det jobbes veldig mye. Hvis man ser veldig enkelt på det, så kunne man jo tenke seg at hvis man hele tiden målte blodsukkeret og ga tilsvarende dose insulin, så ville man jo erstatte den bukspyttkjertelen som var blitt ødelagt. Og sånne løsninger jobbes det med. Det er selskaper som prøver å gjøre livet lettere for pasienter med diabetes. Det er bra. Emilie, hun var jo veldig ung da, når hun fikk sykdommen sin, men det er vel kanskje også ganske vanlig ved diabetes 1, at det debuterer da i barne- og ungdomsårene. Mens diabetes 2, som vi snakket om i sted, det er vel mer voksne, og gjerne godt voksne som det, får. Det er helt riktig. Type 1 diabetes, diabetes type 1, viser seg først i barneårene, tenårene, mens diabetes type 2, ser man gjerne senere, 40 pluss. Det er sjeldent man ser det før 40-50 årene. Og så er det også det at diabetes type 1, det er en såkalt autoimmun sykdom, hvor det er, av en eller annen grunn, så har kroppen bestemt seg for å ødelegge disse cellene i bukspyttkjertelen som produserer insulin, disse langerhanske øyer som det heter. Mens ved diabetes type 2, så er det i større grad en livsstilssykdom. Som på en måte, vi vet da at hvis du i mange år har hatt en ugunstig livsstil da, med lite fysisk aktivitet og uheldig kosthold, så kan det føre til diabetes type 2, selv om det også der er noe genetikk. Så jeg vil jo innovert. Moderere det der litt grann. Yeah. For det første så er det slik at de aller fleste pasienter med diabetes har diabetes type 2. Det er globalt, men også i Norge, den vanligste typen diabetes. Og så er det slik at den viktigste risikofaktoren for diabetes type 2 er alder. Det er en sykdom for voksne mennesker. Det andre er genetiske faktorer. Genetiske faktorer får man ikke gjort så mye med. Man kan liksom ikke velge sine foreldre, og man kan heller ikke velge hvor gammel man er. Men
En del livsstilsfaktorer, som for eksempel overvekt, spiller også en veldig sentral rolle her. Som følge av fysisk inaktivitet, ja, og absolutt. Dårlig kosthold. Jeg har hørt professorene nå, da, mener jo nå at genetikk spiller nok mindre rolle enn man har trodd tidligere ved type 2-diabetes, og at det er i enda større grad nå antas å være en livsstilssykdom. Ja. Dette er en sykdom som man har hatt kjennskap til veldig lenge. For tusener år siden, altså 3-4 tusen år siden, så hadde jo inderne skjønt dette her, faktisk. Og de kalte det for madhumea, som betyr honningurin. Yes. For de så at pasienter som hadde denne sykdommen, deres urin tiltrakk seg maur og andre insekter i større grad enn annen urin. Og det var på grunn av det sukkertapet, da. Og sånn var det vel også i Norge. Hvis vi går litt sånn tilbake i historien, så var det faktisk sånn at legene diagnostiserte ved å smake på urinen at det smakte søtt. Stemmer ikke det? Ja, det som vi nevnte tidligere, diabetes mellitus betyr jo, det er det fulle navnet da, diabetes mellitus, betyr jo søt urin. Og det var det man kunne stille diagnosen på. Men på diabetes type 1, så sa du at det handlet om genetikk, altså gener. Betyr det at det ofte er en sykdom som man kan arve fra for eksempel foreldrene sine? Jeg vet ikke om det er genetisk sykdom, men i hvert fall autoimmun, så vidt jeg vet. Ja, det er en genetisk faktor i det. I type 1 også? Ja, absolutt. Absolutt. Og så er det en miljøfaktor, da, ikke sant? Man ser at det er mer diabetes type 1 blant skandinaviske folk. Og så ser man at det er også litt grann økt forekomst av type 1 diabetes blant tilflyttere til skandinaviske land. Og man ser at pasienter med diabetes type 1 har gjerne slektninger som også har diabetes type 1. Så det er både noe med miljøet her i Absolutt. Nord og genene. Ja. Ja.